du skal legge gulv, må du tenke på hvilken retning du skal legge gulvet ditt i. Det er hovedsakelig tre hensyn å ta her. Hvis du legger gulvet ditt på tvers av en lyskilde, vil skjøtene synes bedre fordi det kommer skygger. Legger du gulvet ditt i bredden av rommet, vil rommet føles bredere. Og hvis du legger gulvet ditt oppå et allerede eksisterende tregulv, må du legge gulvet ditt på tvers av det allerede eksisterende tregulvet for å få et mer stabilt og jevnt gulv. For å unngå å ende opp med små biter, anbefaler vi at du legger ut gulvbordene i forkant for å se at det går opp. Ser du at du ender opp med en kort bit, anbefaler vi at du kapper det første gulvbordet. Husk å ikke bruke biter som er mindre enn 30 cm. Regn ut hvor bredt det siste gulvbordet ditt blir på denne måten. Ta rommets lengde og del dette på gulvbordets bredde. Da finner jeg ut hvor mange gulvbord som går opp i lengden på rommet. Siden dette ikke går opp i et helt bord, regner vi videre ut at 0,13 deler av ett bord tilsvarer 2 cm. Da ender jeg opp med at det siste bordet blir 2 cm bredt. Det kan være utfordrende å avslutte med en bredde på 2 cm, og det kan også bli ustabilt og mindre pent. Derfor legger jeg sammen bredden på det første og siste bordet. 15 cm pluss 2 cm. Det blir til sammen 17 cm i mitt tilfelle. Jeg deler 17 på 2 og ender dermed opp med at det første og siste bordet blir 8,5 cm. Dette gjør det enklere å legge det siste bordet, samt at det gir et penere resultat.